Da skal vi lage et sverd av enkleste sort. Vi har en ballong som er fullt oppblåst. Jeg har sluppet noe luft ut av den, så den ikke skal være sånn kjempestram, men ganske stram, for det er viktig at et sverd er litt fast i fisken. Så lager vi en dobbelt foldebrett. Det gjør man ved å lage en sånn Z-form og gripe litt på. Slik. Der har du sverd.